Mitt navn er Malene Jensen, og i dag skal jeg vise dere hvordan jeg går banen. Når jeg skal gå banen, så starter jeg alltid med å skaffe meg en oversikt. Da ser jeg alltid hvor nummer 1 og det ser man ved å se på tallene ved siden av hindret. Så finner jeg ut hvordan ridevei jeg vil ri til hinder nummer 1. Det alltid viktig å tenke at man skal gå de rideveiene som man ønsker å ri med hesten, for å få en best mulig utgangspunkt. Når jeg har gått til hinder nummer 1, så går jeg til hinder nummer 2. Fra hinder nummer 2 til nummer 3 var det en linje, der målte jeg opp 22 meter, noe som vil si 5 galoppsteg. Jeg måler galoppstegene mellom hindrene ved å gå opp ett og ett steg. Ett steg er 1 meter. Etter 3 var det en sving til hinder nummer 4, og fra hinder nummer 4 så gikk jeg opp 30 meter, noe som passer 8 galoppsteg på min hest. Etter hinder nummer 5 det en kombinasjon ut av hjørnet, 6AB, 8 steg, altså 1 galoppsteg. Etter denne linjen så kommer du direkte til en linje på 4 galoppsteg, så da det viktig å tenke at man skal komme rett på linjen for å få 4 fine steg. Deretter kommer man direkte til en ny kombinasjon, også 1 galoppsteg. Grunnomgangen så starter jeg å gå omåtningen. I dag skulle jeg bare ha en fin omåtning, ikke tenke på å ri så veldig fort, så da går jeg rideveiene som jeg tenker at jeg skal ri. Da gikk jeg forbi det ene hindret til hinder nummer 9, tilbake en sving til hinder nummer 10, kom kombinasjonen igjen, ett steg, linje til en rekk som stod ved siden av den rekken som jeg hoppet i grunnomgangen. Der kunne jeg enten velge å gå ut på 6 steg, eller fortsette på 5 steg. Siden jeg ikke hadde noen planer om å ri så veldig fort i dag, så valgte jeg å gå ut og gjøre de 6 galoppstegene. Deretter skulle jeg tilbake igjen på en rekk, nummer 13, som var siste hinder. Nå har jeg vist dere hvordan jeg går banen.
målte jeg opp meter ved å gå steg. Da var første fase over, og da pleier jeg alltid å gå igjennom den første fase før jeg starter å gå igjen. Nei.